Hei alle sammen, og velkommen til en ny vlogg her på kanalen. I dag så har jeg reist en tur opp på hytta, så jeg befinner meg i Hjørdalen. 10 poeng til dere som heter på Hjørdalen her. Det er i hvert fall sånn ca. 40 minutter unna Trysil, og det er kjempeøde. Den eneste jeg tok med meg på turen er han der. This is my buddy. Jeg reiser nå hit alene, mutters alene, med ett mål, nemlig å ikke møte noen. Har du lyst på den? Altså, nærmeste nabo er bak alle buskene der, sånn 300-500 meter unna. Og så er det noen der borte, liksom på et helt jorde bortenfor. Og så er det noen bak den skogen der. Men her, mutters alene, med en liten elv. Altså, det her er drømmen. Det her er bondedrømmen. Noe som kanskje ikke så mange av dere vet om meg, er at jeg har en drøm om å bli bonde. Jeg har alltid elsket dyr og å være på landet, og ja, jeg virker liksom, jeg er veldig glad i byen også, så jeg virker liksom typisk sånn bondejente. Og jeg er jo heller ikke det, men jeg har alltid hatt lyst på min egen gård med liksom min egen sånn gårdstil med dyr og sånt. Favorittdyret mitt er, og vil alltid være, hund. Men den førsteplassen med hund er en del førsteplass med geiter. Jeg har en sånn rar obsession med geiter. Jeg elsker dem. Jeg kommer til å ødelegge den greia med en gang. Jeg kjøpte en ny ball jeg bare får her. Men den kommer til å dø. Ripp. Her er de rosa gummistøvlene mine. Jeg har også bare krasjet alle tingene midt i døra. Så nå skal jeg begynne å pakke litt ut. Da er første dag alene på hytta over. Det har bare vært en kveld, for jeg kom rundt sånn sytiden, og nå er den rundt sånn halv ti-ish. Så nå skal jeg bare, egentlig bare sitte her i sofakroken, og så skal jeg redigere den videoen her. Se litt på TV. Kost litt med Oscar. Uff, bygge han rett i middagen, hæ? Og så skal vi ta en tidlig kveld, fordi vi tenker å stå tidlig i morgen og få mye ut av dagen. Jeg er kjempeglad dere, tusen takk for å ha sett denne videoen. Veldig gjerne følg med på resten av vloggene fra denne lille turen opp til Hjørdalen. Og så, ja, vi ses i morgen, og ha det bra!